og flere gjør det, men Lytter Anders er særklasse den som bidrar mest her da. Andre er jo inne profesjonelle folk som driver med researching, ja. Og sånn er du er Lytter Anders. Vi har Lytter Anders, han er våre researcher da. Takk til deg, Lytter Anders. Og vi skal komme inn på, fordi at han rett og slett hadde bursdager om dagen, så gratulerte han med dagen, og da ba han om en spesifikk podcast i bursdag i stedet. Så det kommer som et tema nå, det blir ikke en hel episode, men det kommer som et tema. Vi kan ta den, hoppe inn med en gang det. G20-landene har nå blitt enige om en multinasjonal skattereform for de store foretakene på minimum 15% for at de ikke skal etablere seg i skatteparadiser. Det skal visst nok da gi ca. 150 milliarder dollar ekstra i året i offentlige penger. Det første som slår meg, Kjell, det er liksom, hva er nedsida med det? Det er en ting at myndigheter får inntekter, ja, men hva med redusert investering?